Tanta mi er gæren. Nei, vent! En Mats. Og hei, YouTube, og alle bestevenner i denne her verden. Alle barn av Fisketryne. Fisketryne har vært rundt, så det kan være du må spørre mora di hvem som er faren din for den mest sannsynlige Fisketryne. Men vi har jo sett Mats smake på masse forskjellig. Han har smakt på godteri, han har spist kjeks, han elsker jo is. Men har vi sett han smake sjokolade for første gang? Det tror jeg ikke. Den skal vi se sammen. Har du lyst til å være med i Twitch-chatten min, så må du følge meg på Twitch. Link i beskrivelse. Vi går inn i videoen med en gang. Det er guden vår, Mats. Er det en løk han hadde i kjeften? Ballong! Hey. Du subscriber nå, og Fisketryne eier offisielt din kropp. Tusen takk for sub, Julie. Ding, ding, ding. Sub-tid. Yeah! Hey. Jeg er gæren. Du er faen meg gal, Mats. Du er gæren. Fytter av glass, sjokolade. Er det gæren? Å, helvete, hvor mange sjokolader! Hvor koster det? Kan du ikke si prisen? Jeg hadde i hvert fall satt en veldig stor pris på, om du liker den videoen her nå. Ja. Og husk å abonner oppi hjørnet der. Oh, yeah, abonner! Ja. Ok, hvor mange subs har Tale? Hun har 84.000. 600. Er mye mer. Jeg regner med at 80.000 av de er i hvert fall Mats sine. Hvis vi klarer, hvor mange abonnenter må vi klare? Og jeg har sett en død bever i dag. Hva? Hvor mange abonnenter klarer vi? Ja, jeg har sett en død bever i dag. Hvor da? På skolen. Hvilken skole er det du går på? Han går på en sånn survival school, hvor de lærer å skyte med våpen og drepe folk med kniver og sånn. Og overleve i skogen. Ja. Oi, hvordan var det da? Eller så er han en død baby. Vi må ha 86.000 mer abonnenter. Hey. Ok, så hvis vi klarer 86.000 abonnenter, da skal jeg og Mats gjøre noe helt sjukt. Gi de noen subs til da. Kom igjen. Få de opp på 86.000. Ja. Vi skal ha vanngrill! Åh, fy faen! Det er sikkert den sykeste videoen. Mr. Beast Who? Få de til 86.000 nå med en gang. Hvis ikke, så klikker det for meg. Jeg har smakt vanlig sjokolade som den her. Og så har jeg smakt Quick Lunch. Ei! Ei, ei! Og så har jeg smakt noen typer til. Men! Ingen av de typer bra sagt. Det som er i videoen her i dag, har jeg smakt. Så det blir kult å se om jeg liker sånne sjokolader. Oh. Faen, hvor mange sjokolader! Fikler! Ja. Yeah! Men hva er din favoritt da, Mats? Ikke si KitKat. Kanskje alle? Kanskje alle? Alle, ja! Da starter vi! Da starter vi. Husk å abonner og trykk på tommel opp om du vil ha flere videoer med Mats. Det gjelder den videoen her også. Vi starter med Mats sin favoritt, kanskje yeah. I hvert fall. Ok. Skulle jeg ha knekket negler før? Jeg kan sikkert... Ja, var det en bit og, til meg? Og ganske en bit til meg. En bit til deg. Det der er ikke en bit, men ok, hvis det er en bit, så er det en bit. Skal du ha hele den? Ja. Ja, hvis faen skal han det? Du må vise til kamera da. Oh, shit. Damn. Oh. Bare begynne å hogge i. Fy faen, Mats har smakt mye mat i sitt liv. Det var jo han og Gordon Ramsay som hadde som Masterchef-show en gang. For Mats har jo lært Gordon Ramsay alt han klarer. Og da smakte han på mye som mat. Vet du hvor lenge de sjokolade har stått i skapet mitt? To år! Hvor har du stått her i to måneder da? Har du hatt sjokoladen i to måneder i skapet ditt? Nei, nå kødder du med meg. Nei, han bryr seg ikke. Sjokolade godt uansett. Vi skal ta tre. Tre? Vi skal jo smake på dritmange. Fy faen, den der follow-lyden er så jævlig bra timer hver gang. Brownie, Heaven, Stratos. Damn, den har ikke jeg smakt. Har du smakt den? Lik videoen. Jeg smaker ikke noen brownie på nå. Takk bare litt av sjokoladen. Fra 1 til 10, hva velger du å gi? Faen, det der er proff måte å tenke på. Se da. Se på han. Hva velger du å gi? Ja, la oss si. Faen, nå voksen han er. Du sa det var favoritten din på starten, ja. Og så var den 3 av 10. Men det er for det. Han starter lavt. Selv om det er favoritten, så er det en 3 av 10. 10 av 10, det er ting han lager selv. Jeg trodde den ikke skulle smake sånn. Ja. Jeg trodde ikke. Jeg tullet det. Men jeg kan være med å gi den 3 av 10, men det er ikke...
Han har faen med sjokolade på isen. Skal vi bare gå på en del? Ja, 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 ja. Jeg kjører det. Jeg tror jeg kommer til å drite mais. Hvem kommer til å drite mais? Oh my god, oh my god, oh my god. Men jeg vet ikke om dere merker til det. Vi er i dag, er vi på rommet til Mats? Er vi på rommet til Mats? Har vi fått innpass på rommet til Mats? Og Mats vet ikke selv en gang. Hun bare tuller. Hun tuller? Tanta mi er gæren, ass. Nei, vent! Er Mats? Vent nå litt. Vent nå litt. Jeg taler tanta. Jeg taler tanta til Mats. Tanta mi er gæren, Mats. Jeg er ikke den eneste som er i... Jeg er i sjokk nå. Større twist enn Open Heart. Det... What the hell? Top 10 anime plot twists of all time, det der. Jeg har sagt i alle videoene at de er søsken. Nei, det her må vi ha bekreftelse av. Jeg er fortsatt i sjokket! Den var ikke god. Den var ikke god? Nei. Smak. Åh, den så jo god ut. Nei, da skjønner jeg ingenting dere. Jeg klarer ikke å konsentrere meg engang. Er det ikke søsken? Kreativ. Nå ser vi på neste. Popcorn og mais. Hei! Så da får jeg se i morgen med drit i mais. Oh yeah. Jeg håper å si, vi må trenger en update, men det trenger vi ikke å få. Ser du, man ser liksom en liten sånn maisbit. Det er en gul maisbit inni den, og den er ensom den eneste maisbiten i sjokoladen. Dukke, dukke. Det er så mye mais! Ja! Herregud, jeg gleder meg. Popcorn og mais. Den maisen var god! Ja, var den? Var den? Ja. Det er bra. Det er nydelig. Oi! Oi! Den var sykt god! Var den? Den sjokoladen her må jeg ta på... Men på... Fy faen, det er min nye favorittsjokolade hvis den er så god. Ja. Å, herregud, det her var faktisk popcornstemning i sjokoladen. Det var popcornstemning i sjokolade. Men det er akkurat som du sitter og spiser popcorn, og så har du sjokoladeplatt ved siden av blandet. Å, det er jo godt. Og mais. Og mais. Den her gir jeg egentlig... Faen, ikke glem mais. 9 av 10. Oi, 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 jeg tror jeg gir den... 9 av 10? Ok, hvilken får 10 av 10 her da? Kan dere finne ut 100% om de her er søsken eller ikke? Visste dere hele tiden at de ikke var søsken? Søskenbarn er jo kusinofette. De er søsken, ja. Ok, nydelig. Er det ikke søsken? De er søsken, ok. Twitch-chatten sier de både søsken og ikke søsken. Jeg vet ikke hva jeg skal tro på. Kommenter i kommentarfeltet. Og følg meg på Twitch, så du kan se det her live. Det er bare en dårlig idé å lage min her. Å, dæven for et triks. Selvfølgelig smaker det dritt når det har vært 2 år i skapet ditt. Dørene, hvis du vil ha disse sjokoladene, det er bare å like og abonnere, og så kommenter jeg vil ha de, så er du med. Det er sant. Mats lagde 100 brukere og kommenterte, så han fikk alle. Hei, da er det sikkert på 2. Hørte du det? Da lurer han. Det er Mats som har redigert den videoen her. Med det så tror jeg vi tar en liten reklamepause. Hæ? Så er vi tilbake straks. Kommenter under om du får reklame nå. Det er jo... What the hell? Er det Dennis Vareide? Da kjører vi Smash. Smash. Oi, det ser så crunch.
Det er så kult! Se her da! Det er akkurat som crunchy. Den som har smakt crunchy. Egen kommentar i en... I kommentarfeltet under her. Jeg har ikke smakt crunchy! Hvorfor skal du kommentere? På grunn av det er noen som tinger... Helt vanlig. Vent, nå skulle jeg danse! Klar, ferdig, gå! Mm. Jeg må si, jeg foretrekker vanlig smash bedre. For jeg føler at det smaker mindre sjokolade. Jeg føler det var litt mer sjokolade smaker den der. Ja. Den smaker jo et smash. Her er det 10 av 10. Var det 10 av 10? Ja, enig med deg, Mats. Er den 5 av 10? Brøh. 5 av 10? Mats, gjør noe med det. Faren til Mats er broren til Tale. Nei, Mats er onkelen til... Nei, vet dere hva? Jeg vil ikke høre på det her. De er søsken. Så er Diamond X. Diamond X. Ja. Jo, Diamond også. Ja. Hvis du... Han mistet han. Å nei, jeg håper dere kutta ut det når Mats reiv huset og heivde til verdensrommet. Ja, det gjorde de. De gjorde kutt der. Da går vi i gang. Oh yeah. Ok. Mm. Mm. Mats er bestefaren til pappaen til Tale. Åja, ok. Ja, men det er mer troverdig enn at de er... At Mats er nevøen til Tale. Bli med i chatten min på Twitch og se det her live. Følg meg på Twitch. Link i beskrivelsen. For snart. Skal han drite nå? Jeg trodde ikke jeg skulle klare. Nei, og det hadde vært imponerende om det var Mats som gjorde det. Neida, nå må vi ikke hate sånn dritmye her. Da er vi svake, liksom. Sjokolade med sånn karamell-sukkerbiter i. Ja, men det er for det det er karamell-sukkerbiter i, faktisk. Jeg tror minen 6 av 10. Vet dere hva? Ok, jeg klarer ikke å se på resten av den videoen her nå. Vi er nødt til å finne ut av om de er søsken eller ikke. Har jeg en bror? Vi må finne ut om de her er søsken. Det er det vi skal gjøre. Nei. Nei. I denne videoen har vi en slags sibling-tag-video med tantebarnet mitt, Mats. Nei. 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 Nei, jeg har trodd i alle år at de her har vært søsken. Livet mitt er en løgn, folkens. Ok, chat, det er på tide å si ha det til YouTube. Tusen takk for at dere så på denne videoen. I morgen kommer det ut en ny video klokka 16, for jeg laster opp hver eneste jævla dag. Hvis du vil se det her live, hvor jeg filmer flere videoer på en gang, da får du mange videoer. Følg meg på Twitch. Linken er i beskrivelsen. Vi snakkes i neste video, dere. Dette blir trist, men jeg håper dere får sove godt. God natt. Ha det.